Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Ikke glem å abonner.
Tack för att du så på. Hvis du likte videon, skriv till oss I kommentarfältet. Följ oss på sociala medier. Vi är på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkarna är I beskrivningen.